Tic-tic. Come, come. Tic-tic. Come, come. Eat it. Hva sier? Men du slapper helt av i fotene, helt ned til toppen, helt ned til tuppen av tærne. Ja, og så slapper helt av i beina, Kalle. Få se at tærne dine slapper helt av, og knærne dine slapper helt av. Og... Bra, de bare henger ned. Bra, kjempefint, og stram mage og lang rygg. Og så flink. Du er så flink, og så slapp i beina. Bra! Flink, dere! Ja!